Startfelt her. Jeg bruker hurtigheten min i starten, og så... Jeg så du var jo på første linje i starten her. Og så finner jeg en bra rytme på første runden, og derfra inn så bare klarer jeg å trykke overalt og plukke plasser og finne rygger og på flaten og kjøre bra I bakken. Og... Så jeg er utrolig fornøyd. Du ble den beste norske, du? Jeg tror jeg ble den beste norske. Ja. Så... Men du var veldig bra. De to siste rundene var veldig bra. Ja. Jeg er dritfornøyd, altså.